Og i fjor så fikk vi oss ny hurtigbåt. Så går i mellom Vega og Brønnøysund. Og det jo mange som pendler. Akt og fram. Så sier de nå det at når de reiser til Brønnøysund, så reiser de, går de innover. Og når de reiser da, til Vega igjen, så blir det utover til Vega. Og så var det noe jente og pendlet noe hver dag, og det gikk noe ikke liker til, eller hun ble gravid. Takk på din pendling. Ja da. Så sier moren min, kan du fortelle meg, var det på innover tur eller utover tur? Nei, det kan ikke svare det på, sa hun. For han gikk så fort både innover og utover.